Midt på dagen. Hei, vi velkommen til Midt på dagen. Vanligvis så bruker vi oss i Midt på dagen i Mjøndalen, men i dag vi ikke i Mjøndalen. Vi for opptatt, ikke sant, Jon Hage? Det vi. Vi har tatt hele veien til Hallingskade. Det har vi, og du ser skiltet rett bak oss her. Så... Og vi skal ta hele programmet herfra. Og, det, og jeg holdt på å si, det nesten på sparket. Det nesten på sparket, men det ble fint. Ja, jeg gleder meg. Som vi har mange gode sanger. Ja, og så jo det at vi liksom slipper å finne dem selv i dag. Ja, det jo en besparelse. Vi takker vår gode Gavlat for det, og Gøyel. Ja. Og så skal vi ha noen gode sanger, og noen gode folk vi skal treffe. Nettopp. Vi skal bli litt mer kjent med stedet her, rett og slett. I det skal vi. Et par timer nå. Det var første gang for meg å komme opp til Hallingskade, men jeg har fått nesten en sånn åpenbaring på det. Ja. Og jeg kan forestille meg her med snø og sånn også. Nydelig, nydelig sted, altså. Virkelig nydelig sted. Veldig flott, og vet du hva? Jeg har bodd her i 2 år, jeg. Du heldig. Ja, jeg var heldig som bodde her. Og veldig artig å være tilbake igjen. Jeg jo her, sånn, jeg har vært her noen ganger da. Vi har laget litt reportasje, noen ganger har jeg vært tekniker og det ene med den andre. Men nå vi her for å rett og slett prate med folk. Det vi. På dagen. Og den første vi skal ha etterpå musikken, det altså Hans Jakob. Hans Jakob Ekken. Og han skal si litt, for han jo vår naturfilosof. Nettopp, og så, han har jo liksom alltid noe i tanken, han da. Han filosoferer over alt mulig, nei da. Nei, men han fin, ja. Så han får vi nå rett etterpå. Ja, og så vi veldig spent på nå på hvilken låt teknikeren har funnet som første låt. Du, det blir fint. Ja, for nå slapp vi å tenke på det denne gangen. Det var veldig, veldig godt. Ja. Du, da setter vi over til musikk. Men jeg vet ikke hvilken vei det er. Ja, da har vi liksom plassert her ute ved... I Hallingskarvet bak oss, det jo noen mektige fjell her. Ja, det flott. Det jo skyskrapere. Skyskrapere, ja. Det var tåke i toppen. Ja. Hvor høyt det opp der? Nei, det vel så litt oppafor her. De høyeste nordover her, de på en tett opp under 2000 meter. Tenk på det. Og her det vel en 1800 på selve skarvet, så det høyt. Ja, ja. Akkurat her vi står på Hallingskarvet, så vel 900, tror jeg. Vi tittar upp. Ja, det är fortsatt möjlighet att Men det folk inte skönner när de står här, det är att det här är ett litet platå och så är det själva skarven bak där. Men ja. Før du kommer till själva skarven så är det en ganska stor fin vidde. Ja, stämmer det. Med fine fiskevatten och grejer, så där är där kosar man. Är inte det Nordeuropas störste vidde? Ja, det är Hardangervidda. Är det Hardangervidda? Ja. Men det er en annen interessant ting, nå er jeg litt skeptisk til alt jeg ser på nett og sånn, men der står det faktisk at det er et av de få stedene i verden hvor det er målt en snittvindstyrke på orkan. Oppsoppet, ja. Så det sier litt om beliggenheten på grunn av, For her nede merker vi jo ikke så mye av det. Neida. Nei, men det er tøffe. Det blåser over oss. Tøffe saker. Ja da, det blåser på toppene her nå, som heter. Det jo kjent i forskjellige sammenheng. Ja, det vet vi alt om. Ja, det sånn uten at jeg har vært på toppen. Neida, men har du vært i området her og gått litt? Det virker jo som du nærmest kan fortelle om hver eneste bekk og krok og gråsten borte her. Ja, jeg er kanskje litt velpratsom, men jeg har jo veldig, veldig sur mot alt som har med natur å gjøre. Det er jo alltid... Hva er det som har gjort det? Nei, jeg fortalte opp i lunsjen nå i stad at angående Rauland, eneste jeg forbandt med det, det var at pappa fisket meg opp av elva og bar meg tilbake til campingplassen. Hvor han selv var og fisket, og så hadde man ikke sett på meg hele tiden, så plutselig så seilet jeg ut i vannstein. En ildåp i vannet. Så da får du liksom litt sånn fra barnsben da, men nei, jeg vet ikke, altså, det er jo sikkert mange ting. Ja, men du er i hvert fall utrolig fascinert av det. Ja, det er jo min store lekeplass. Ja, riktig. Ja. Men du spiller jo litt også, da. Ja, da, vi... Så du er jo vant til innelivet og det siviliserte livet også. Ja, da, ja. Og så er det kanskje innelivet også, at du har sett liksom de filmene og kanskje TV-programmene som har vakt interesse også, for å så stikke ut. Så... For siden du selv lager noe, så må du jo sammenligne litt det du selv lager med det du ser, altså NRK er jo god TV-program, NRK naturprogrammet, og går ut til BBC, så er det jo helt vildt. Ja, altså der har du en greie, en veldig greie i dag. Ja.
For at det som slår voldsomt ned på sosiale medier, det ikke nødvendigvis den toppkvaliteten. Selv vi elsker kvalitet og gremmes når vi ikke klarer å liksom, du ser ting og mangler. Men samtidig så det noe som responderer veldig nære også til folk, når det ikke helt, helt BBC. Ja, og det altså, alvorlig talt, det standarden, men det naturlige livet jo ikke sånn. Hvor de sitter jo med kamera, jeg lurer på, det må jo bære seg fordi folk kan ha det. Ja, det store apparater, det vel ikke akkurat noe sånn 10.000 kroners budsjett, det der. Nei, jeg har knapt nok det, sånn med de innslagene. Det så mange ting her, men akkurat det jo lagbudsjett. Ja, men når du da liksom skal lage noe herfra, for det regner jeg med at du gjør før eller siden, eller? Ja, vi har laget allerede, men i dag så det barna. Vi skal ta med barna på gapahuktur. Jaha! Og da får vi fryde oss litt. Kan vi få se at dere rappet ut? Kan det komme en sånn naturfilosofi en gang, eller? Ja, det blir det helt sikkert. Ja. Derfor der det så mye hele tiden. Ja. Det litt spennende. Nå gjør vi noe som vi ikke har gjort før. Vi altså tar et direkte program via en mobiltelefon rett ut på TV og radioen. Det spennende. Det kult. Ja da. Ja. Men det vel kanskje tid for litt mer musikk. Jeg vet ikke hva det men før vi får musikk, så har du laget et program som kommer hver dag. Hvordan holder du ut å lage hver dag? Det tar jo sitt tid. Nei, altså jeg har alltid kameraen med meg. Og så skjer det noe, så tar jeg det. Ja. Og så kan jeg prate litt, og så i ro og mak, så kan du ta det fram igjen, og så redigere litt, og så trykke på en knapp, og da det i redaksjonen. Sånn. Men sitter du og tenker etterpå hva du skal si, eller gjør du det mens du tar opp, eller før? Nei, altså det kan, jeg håper jo prøve å tenke gjennom litt, men det hender det bare litt andre retninger, og så får en annen titel, og så ser vi at det andre ting å hente. Så, ja, så det, ja, det blir med deg som oss andre. Veien blir litt til mens han går. Men denne gangen da, jeg synes du snakket om meteoritter og jeg, da, litt ute i verden. Altså, ja, altså jeg har jo snakket om stjerner og forskjellige sånne, jeg bare tar det ut fra sånn amatørnivå da. Men alle fikk jo med seg det at 25. juli, natt til 25. juli, så ble hele Østland vekt opp av et sterkt lys. Mm. Og vi fikk mange rapporter om meteoriten som slo ned. Da har de satt opp sånne måleinstrumenter også, så de kunne posisjonere den ganske, nedslagsfeltet ganske nøyaktig. Og så har de da vært inne, eksperter med en 80 mann og gått mange år. Men jeg har vært der selv, og det har jeg gitt et lite sånn lagde et innslag av det, det samme. Ja, men det blir spennende. Så jeg hadde ikke utgangspunktet ikke tenkt på det, men hvorfor ikke dele det med seerne? At du går og leter etter, for å si det sånn da, så går jeg ikke og leter etter selve steinen, men det måter å angripe terrenget på, som gjør at du kan sitte mye med Google og sette på dette her, på hvordan det naturlig at det vil ramme terrenget. Og så når løvet faller, så tror jeg at det kan ha sjanse til å finne nedslagsfelt, eller deler den med kikkert eller drone. Ja. Det blir spennende. Da slipper vi til hele innslaget. Det gjør vi. Naturfilosofen. Oh, I love it. Dette bare deilig, altså. Nye spennende fossefall og elver og vann og urørt mark. Det ser vi jo veldig tydelig. Her. Har det gått en veldig gammel bru? Ellers har det vært en demning. Jeg tror nesten det ser ut som det har vært en bru, altså. Jeg er blaut på beina. Og du skal få vite hvorfor, for jeg skal tilbake på samme sted. Så det bare å glede seg. Ja. Vi kommer jo over, men det finnes bedre måter å krysse elv på. Hvis vi hadde følt andre siden av elva, så er det klart at da hadde vi jo slippet i dette, men det lett å si nå, som man er kjent med stedet.
Men det er også litt av det som er fascinerende da, med å komme i nytt landskap og nytt terreng. Så da er vi i hvert fall på sikker vei hjem igjen. Høljregnet har gjort det hele tiden, timesvis. Men det er spenningen som driver oss, vet du. Jeg har den følelsen jeg har gått på jakt også av og til, men dette her det er jo litt større. Mange kilo større. Det var Leland. Ja. Ja, og det var Leland med Lion and the Lamb. Ja. Husker du det altså? Jeg husker det faktisk. Ja, det var veldig bra. Du, jeg skjønner ikke at vi fikk kritikk for dårlig filming her i sted. Kritisere meg? Er det mulig? Ja. Er det mulig? Det kan ikke være. Du gjør aldri feil. Det var første gang. Det var sånn opplevelse å gjøre feil. Tenk om når de liksom får det på TV til og med. Ja, det er ikke bra. Nei. Men det er kanskje derfor de noen gang sender med oss sender med kameramann. Det kan være. Det kan være. Det kan handle med det, ja. Kanskje. Men du, vi skal prøve å gå til noe litt mer seriøst og så se det her. Hallingskarve Hotel. Ja, det er jo masse som skjer, ikke sant? Det er jo utrolig aktivitet. Ja. Og en av dem som kanskje har aller mest med det å gjøre, han sitter og koser seg med avisa og bikkja si der borte akkurat nå. Sten Klevås Olsen, vi tar en tur bort til han. Vi går bort dit. Yes. Hei, hei, hei. Hei, Sten. Hei, Sten. Jeg setter meg ned der, ja. Det står så fint her. Nå sitter det en kar vilt i veina, men bak deg så tar det slikt. Nei, du bør ikke ha det jo på, eller ser du slikt det? Sitt ned og bare nyt en stund. Ja. Er det det du bruker tiden din her? Ja, da leser jeg Hallingdølen. Jaha. Det er viktig å sette seg i de lokale, det som skjer på lokalfart, vet du. Ja, det er klart. Veldig fin avis. Ja. Og så blir det en del telefoner. Det gjør det, ja. Så du får ikke bare nyte stund da? Nei, men akkurat nå så er det jo litt viktig, for vi står jo rett før et stort arrangement med kjente forkyndere. Ja, og det med... Og vi har noen ledige plasser igjen. Ja, det hadde vært ordentlig å fylle opp dem. Ja, så jeg må si til, hvis det er noen der ute, så ring, ring, ring. Ja. Meld dere på, bli med og opplev. For hva er spesielt med å reise hit opp? Synes du, du er jo... Selvfølgelig, du har jo vært her mye, så du blir kanskje holdt til å si det blir en hverdag, men dog. Ja, jeg personlig har blitt veldig glad i stedet. Natur er en ting, ja. Men også lokalbefolkningen her. Ja, oi, veldig fine mennesker. Ja, du peker med folk og du. Ja, veldig fine mennesker, og jeg synes vi kommer godt inn i miljøet her. Det er litt viktig, så jeg trives veldig godt her. Dette her, ja, det er jo litt sånn i perioder her, hvor det er mye folk og andre folk, så... For det ligger jo sånn langs riksveien her, riksvei 50, det... Ja da, ja. Og du kan si spesielt i ferietiden, så er det mange som er innom her og overnatte, som er på vei fra Østlandet over til Vestlandet, eller motsatt. Ja, så det er det. Og folk sitter gjerne og boker seg inn på nettet, og så får vi en melding sånn på ettermiddagen at de kommer i løpet av kvelden. Ja. Og det har vært en del av det. Ja, riktig. Men hva er det som overnatter her? Kan det være si, folk som bare skal fra øst til vest eller vest til øst? Eller er det arbeidere som er, eller rent stort sett turister? Nei, det er litt av hvert. Ja. De som kommer i helgene, det er jo seere vi ser Norge mesteparten. Ja vel, ja, ja. Og det er jeg jo veldig glad for jeg møter masse støttepartnere. Ja, ja, ja. Det er jo kjempehyggelig. Men... Vi har en hel del arbeidere som jobber oppe i dagen her, som også overnatter her. Og vi har hatt flere i natt, blant annet. Og så er det folk som kjører bil som trenger å slappe av litt. Ja, det er riktig. Er det... Det er her ringer telefonen. Får vi se hva det er. Ja, nå blir det spennende å se, da. Hallingskarve, du snakker med Sten. Ja, vi... Ja, men så fint da, så fint. Da er du hjertelig velkommen. Ja, da er du hjertelig velkommen i kveld. Ja. Du skjønner. Ja, men så bra, så bra. Takk skal du ha. Da ses vi i kveld. Da ses vi i kveld. Nei, det er det smarte, vi får liksom ikke tid til å snakke veldig lenge før vi liksom telefonen ringer og vi... Se. Ja, og så synes jeg du gjør en ganske bra.
Ja, da var vi her igjen, og nå har Terje og meg byttet et plass bak kamera og foran kamera. Men du snakket med noen på telefonen. Ja, det var en som ringte, og det er en fra bygda her nede, som bor her nede, som sliter litt med helsa si, og han ville så svært gjerne komme hit i kveld og bli bedt for. Å, så fint. Ja, og da kommer litt tidlig fra han middagen først da. Så flott. Så vi har en del folk fra bygda som pleier å være med på møtene her oppe. Det er jo et godt forhold. Veldig fint, veldig fint. Og så er det så moderlig å kunne bare komme opp og si, men kan ikke dere komme og be for meg? Ja. Jeg synes det er veldig fantastisk. Ja, det er veldig bra. Så flott. Ja. Da har du en ganske hektisk, noen hektiske dager nå, eller? Det er ikke hektisk, det er koselig. Det er koselig. Kjempekoselig. For det kommer så mange helst støttepartnere, vi så Norge ser, og det er jo så hyggelig. Du, vi jobbet jo for noen år siden, så jobbet vi sammen, ja. Og da må jeg jo si at du er vel en av de som er kjent som er utrolig gode mennesker kjenner, og du liker å ha sammen med mennesker. Jeg elsker det. Så du er du er daglig leder her oppe også? Ja, jeg er jo det. Ja, men det passer du veldig godt til, det må jeg si. Men vi har noen rom igjen, ja. For nå har vi flyttet, jeg kan jo si, en del av TV-crewet da, blant annet dere, over på hytte. Yep. Sånn som vi skal få plass til flere gjester. Så flott! Så ring inn og få deg hytta her. Det blir noen ordentlig gode dager med møter og god forkynnelse og sang. Yes, fantastisk. Da tror jeg vi setter over til noen musikk. Ja, da var vi inne her på verandaen på Hanneskave. Ja, det var vi. Og du er Astrid Gilein. Ja, det er jeg. Og du har vært her ganske mye i både ungdommen, ikke bare på hotellet, men selve stedet. Ja, fortell litt. Jeg er kjempeglad i Hallingskarvet. Det er faktisk en stor del av min story. Fordi at jeg gikk i noe som heter Vesterhake Kristelig Ungdomsklubb, jaha. Og der var Karsten Isaksen leder. Og han var sånn kjempe... Altså, han var en eventmaker. Så han leide jo en svær del av Skurdalen, han. Wow. Med fjellstuer og overnattingssteder. Tok med seg en haug med ungdommer fra Vesteraker menighet i Oslo, og vi reiste opp over fjellsiden her hver eneste påske i mange, mange år. Kanskje det var 10 år til sammen. Og her kommer altså sponsorgreier for dette klippet her. Ja. Ta med dere ungdom og kom på Hallingskarve. For vet du, turer og ungdom, det er faktisk noe av det beste og noe av det som bygger mest. Ja. Så hvis du er der og er pastor eller ungdomspastor, absolutt. Så Hallingskarve er supert. Det var dagens reklame. Det var dagens reklame. Men det kan jeg si med hånda på hjertet. Ja. Turer med ungdom, det er noe av det beste og mest minnerike. Mm. Og det bygger fellesskap, det bygger gjenger, og så blir man merkelig åpen på en sånn tur også. Merkelig åpen, og det er så mange vitnesbyrd at det var på ungdomsleirene jeg møtte Gud, er det ikke sant? Jeg kan vitne med hånda på hjertet og si, hadde det ikke vært for mine turer på Solstrand og på Harfarsbruk og Hovden, så tror jeg nesten ikke jeg hadde fått møtt Gud ordentlig. Nei, du hadde ikke vært den du er i dag. Antageligvis ikke. Og sånn er det. Man snur seg og ser på kjølevannet og tenker, hva var det som var merkesteiner i livet? Og nå ønsker vi å gi en promo her, vet du. Ja, det er dagens promo. Alle ungdomsledere i alle slags menigheter. Ja, helt sant. Det er jo et rasende rimelig sted. Vi har 3 salenbakker, og det er noen av de største her i området. Ja, lengste. Lengste i alle fall. Kjempemessig, jeg stod der i påsken. Og så er det ikke 20 000 som står i kø heller. Nei, det er det som er så der. Og det er veldig fint, for ungdom har lyst til å kjøre mye. Ja. Absolutt å komme opp her, altså. Det er virkelig... Det er jo skjønne Hallingskarve. Jeg mener, det er jo perle her. Og hvis vi hadde sett det, så hadde vi sett seg sne på toppen allerede nå. Det er det. Og det er så mange muligheter å dra til Geilo og dra inn på fjellviddene her. Så... Flåmbanen er ikke så langt vekk, og man kan gjøre på sommeren, er det mye event, og man kan gå tur her også. Nei, jeg har virkelig, i løpet av det døgnet jeg har vært her, så har jeg tenkt at wow, dette er et fantastisk sted. Virkelig. Og hvis vi nå snakker om den helgen som vi er midt inne i nå, eller byd på nå, da? Da kommer det jo et ektepar fra England. Ja, Paul og Joe Norton. Ja. Undertegnet skal tolke, så vi får håpe det går bra. Men det er bare til norsk, så det bør gå smart. Ja, du har lært deg engelsk. Det har vi. De er på tog nå. De er på tog nå. Ja, og Jan skal hente dem på Geilo stasjon. Og de kommer i 3-tiden. Og de er jo fulle av salvelse. Wow. Det er ikke sånn at vi bare kommer, og så bare gjør vi noe som ikke vi vanligvis gjør. Nei, dette er at de kommer med livet sitt, med den salvelsen de bærer, med det hjertet de har for alle sønderknuste, nedslåtte, utslåtte mennesker som er traumatisert,
gå på indre legedom, håndspåleggelse, vet du. Du, vet du hva? Det står vel at hans, herrens navn er hans utgitt salve. Ja. Og det gjelder definitivt for hjertet, for ja. Gud er den som kan trøste med mm. en overmenneskelig trøst. Ja. Det kan han faktisk. Ja. Min bestemor en gang, hun, når hun hadde en sønn som døde i en ulykke når han var 17. Ja. Jeg tror jeg var 17 eller 18 på motorsykkel. Og så lå kista på låven. Mm. Men da tror jeg det kom noen engler og hun hørte vingeslagene som sa fred, fred, fred. Mm. Og hun fikk jo ikke han igjen. Men hun ble trøstet med en trøst som bare Gud kan gi. Ja. Det er rart. Fantastisk. Han har mange måter å gjøre det på. Men han kan trøste ja. Og gi salve til hjertet og si, ok, men da stoler hjertet mitt på deg og hviler i dine hendene. Det er fantastisk. Og det som vi også har sett, vi er inne i en boost nå. Forrige gang vi hadde et arrangement her nå, det var jo på Fjellsang. Der ringte folk inn og ble tilbredet fra de grusomste plager. Ja. En dame som hadde vært syk i 44 år. Fantastisk. Det skjer noe hele tiden. Og vi har en stor forventning til at mennesker går helt forvandlet hjem. Amen. Og gjennom TV-ruta også. Ja, og gjennom TV-ruta. Amen. Det har vi sett. Det har vi sett gang på gang. Ja. Og jeg selv har blitt rørt mektig gjennom TV-ruta mange ganger. Også. Så vi gleder oss, for Herren er nær. Ja. Både gjennom ruta og når vi er her. Så dette anbefaler vi. Hele Skandinavia-Færøyene, yes. og wherever you are. Bare this is litt, it, altså. Sier vi med Michael Jackson. Yeah. This is it. Du, da går vi over til en sang. Skal vi ikke det? Og så hører vi på den. Det gjør vi. Da er vi inn igjen, og vi har fått en ny gjest. Ja. Og det er Helge Kristiansen. Vi har ikke kjent hverandre så lenge. Nå ble vi kjent sånn, ja, vi har jo kjent hverandre litt, men ordentlig kjent ble vi. Ja, det var vel... I går, og i går ja. Så har vi satt og pratet, så da har vi treffet hverandre på stevne i Nyon. Ja, vi treffet hverandre på stevne, og du har vært rundt og spilt med Jostein, som er på misjonsbefalingen ja. I mange år. Ja. Du er jo delvis kjent med opplegg, men aldri vært på Visjon Norge før. Aldri. Jeg har aldri vært på Visjon Norge, og så var det en hyggelig mann som heter Ole Fletten, så han ble ringt etter meg, for han hadde nummeret mitt. Og så sier han det at du vil ha med meg på. Ja, vi spurte deg ganske nylig, Terje og meg, for å være med på disse fire dagene. Ja. Og da kjørte vi opp sammen i går. Mm. Det var veldig cool. Jeg var litt sånn spent. Hvordan er praten? Klarer vi å holde tona i, hva er det, hvor lenge kjørte vi? 4 timer? Ja, 4,5. Men du er musiker. Ja, jeg spiller og synger for Jesus. Veldig glad i det. Ja. Kom til tro i slutten av 2009. Døpt da i 2010. Og så begynte jeg da å boble over av ja. Glede. Og... Fantastisk. Jeg begynte å skrive musikk. Og foruten å være her, så har du et sånt prosjekt gående for øyeblikket. Ja, så det var sånn at jeg mistet pappaen min i 2016, så reiste jeg til en som heter Roy Sveinungsen. Han spiller veldig mye Bjørn Strand og litt sånn da. Og det var sånn at jeg spilte i denne scenen min, da fikk jeg lov til å gjøre det her. Brukte alle pengene til pappa, så spilte jeg denne scenen. Jeg var veldig glad for å kunne gjøre det, for at det kunne være til et fint formål, og andre kunne få oppleve Jesus, ja. Og folk som sliter kanskje kunne få lov til å oppleve frelsen. Er det noe satt dato på når den kommer ut, eller? Ikke helt, men jeg håper han kommer til våren. Håper han kommer til våren, ja. Ja, men det er bra. Det er ikke noe lurt å legge en liste som man ikke kan hoppe over heller. Nei. Og så skal vi spille disse dagene. Ja. Jeg gleder meg mye. Da har jeg fått lov til å være med og spille bass. Jeg er litt allsidig og spiller egentlig litt det meste. Og er veldig, veldig, veldig glad i å synge. Så jeg spiller bass og synger da. Vet du hva, det ble bra. Mm. Helge, vi gleder oss til disse dagene her. Og ja. Jeg tror vi skal få kjenne Guds nærve. Ja. Og vi skal få lov å lovprise vår Herre. Og det ble fantastisk. Ja, det ble herlig. Det er nådefullt. Han sier alltid, kom, kom, kom. Og, da... Har dere øvet? Vi har ikke øvet enda, men vi kjenner nok de fleste sangene relativt godt. Ja. Det blir mange evangeliesentersanger, og fra boka som det heter. Mm-mm. Ikke samme boken, men evangeliesenterboka. Ja. Og den er vi kjent med, og det er mange fine sanger. Vi gleder oss, men nå skal vi høre noe musikk. Og da setter vi over til Magnus som trykker på knappen, tror jeg. Der er vi på, vet du. Vi må følge med, ikke sant? Det er jeg som skal følge med denne gangen. Her står jeg med Molle, for det er det vi er liksom, den mannen du går under sånn til daglig. Ja. Men egentlig så heter du Emanuel Vist. Stemmer. Ja.
Du, det du som på mange måter har det praktiske ansvaret for å få alt på plass til en sånn kampanje som vi skal være med på nå. Den tekniske biten, ja. Ja. Den står jeg for. Ja, det riktig. Så det noe gærent, så får du det. Ja, det stemmer det. Ja. Jeg får jeg æren å fikse det, eller forsøke. Ja, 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 ja. Ja. Men er det sånn at du føler at du får stor takknemlighet? Åh, vi glad for at du her, eller? Er det sånn at det lett havner på? Ja, hvorfor ikke det i orden, og hvorfor ikke det? Det vel om alt i ordning, så er folk glad og nøyde. Om det ikke i ordning, så får jeg høre det. Ja, da får du det. Ja. Det pleier å være rett så ok, även om det er ting som ikke funker. Ja. Vi har jo en switch nu som ikke funker, en nettverkssvitch. Mm. Men når den ikke... Ja, så skal du da få sendt? Ja. Det får vi gjøre sånn som her da, vi bare sender dem. Vi får ta det på telefonen og slenge opp dem på... Neida, vi skal hitte en løsning. Så vi har en ny switch som kommer ifrån Mjøndalen, og så har vi en buss som kommer i backup ifall den nye switchen inte er kompatibel med det systemet vi har satt ut her i dag. Mm-hmm. Så, og den kommer klokken tre, så klokken tre så er det alle mann på dekk, og da, ja, det er det. Da blir det å koppla og koppla og koppla. Jaha, ja. Og så... Det er mye som skal på plass. Hvor lang tid bruker du på å sette på alt dette utstyret? For det er mye. Ja, det er det. Det er, vi har, vi kom her i går rundt klokken tre på tiden, og så startet vi allting, og så testet vi. Nå har vi noen på mens han testet linjer mellom TV-en og TV-bussen og her inne i salen. Så men jag vill räkna med att det är fint att ha en extra dag, komma en dag innan så man kan hitta fel som vi har hittat idag, igår då. Då har du möjlighet att liksom, vi har inte saker folk säljer på hyllan. Det är ju speciella saker som du inte hittar i en vanlig butik. Nej. Du går inte på Elköp och köper en sån nätverksfix som vi har. Nej. Så, men alltså, i värsta fall så kan man göra en sån här produktion på en dag. Men då måste liksom, då jobbar du på morgonen till kväll. Ja. Så det är fint att ha lite tid och fint att kunna liksom... Hur många folk är det? Många är stort där manskapet? Idag så är vi en regi, en Tom, två ljudtekniker, en för TV och en för salen. Så är vi tre fotografer och så har vi en kille på upplärning. Ja, men närmar sig 10 stycken då? Det närmar sig 10 stycken, ja. Det som då ska stå på för att få detta här till. Ja. Ja. Jag syns ju det har blivit väldigt fint. Designet här har blivit väldigt pent, men som kan tinna tänka ut sånt där regi eller är det du som sitter på det? Nej, den här biten här har jag absolut ingenting med att göra. Bara alla kablar och sånt som är där. Ja. Det är Nick som har satt upp detta, han är vår ljustekniker. Och han har gjort det bra, han är duktig på det här och gör det fint. Men till alla våra seere så kan vi tacka Molle egentligen för masse program. Ja. Inte alla men mycket. Jag ser du är där ofta och det är fantastiskt. Du gleder 10.000 av mennesker. Ja, det gjør det. Gjør det. Ja, da. Takk. Og det er jeg så takknemlig for. Og så er du så snill også. Ja, det er jo det. Men han kan være streng. Jeg har fått kjeft han bare så løpende. Jo, men det er på sin plass av og til. Av og til trenger man det. Men det, du er en meget hyggelig, trivelig type kille. Ja, det er på scenen. Så kan jeg være litt hard. Men... Jo, men det er fint. Det, det hører vi et opplegge, det. Det er sånn at vi blir skjerpet og tar oss sammen. Jag går kan nog sova under Molla så den uttrycket. Ja, det är skönt att höra att jag har lite koll på folk då. Ja, det är det. Har lite styrning på det. Ja, men det är bra. Ja. Men vi måste nästan få lite mer musik vi nu alltså. Och så men ikväll så blir musik och det är liksom få styrning på det, men det blir en helt annan typ av musik än det så säger. Det blir en helt annan typ. Ja. Men nu är det egentligen upp till Magnus igen. Magnus, tryck på den rätta knappen. Ja, Terje. Da, det var altså artistene People and Songs. Husker du sangen, hva heter det? Redeemed by the Blood of the Lamb. Har du juksa? Jeg har juksa. Ja, så bra. Jeg har fått sånn suffløse på støtte meg, så det er fint. Ja, flott. Vi er jo nå ute på Varendal. Det er vi. Det er jo et utrolig vakkert sted her da. Ja, det er veldig pent. Så skal vi en tur ned til vannet litt senere da, tenkte vi. Vid de stille vann og grønne enger har vi funnet ut. Det er jo, vi er jo gode søver. Ja. Ikke bortkommer det. Det var godt. Nei, det var godt. Prøv å slippe det. Men vi har hatt noen veldig hyggelige gjester frem til nå. Sånn halvveis oppsummering av programmet. Ja, nå er vi halvveis i programmet, så jeg kan ta en halvveis oppsummering. Halvveis midt på dagen. Ja, det er riktig. Og så er det første gang vi finner på akkurat dette her. Hvor vi er vår egen kameramann og vår egen... Vi springer hit og dit og får folk. Det gjør vi. Ja. Og live på hele Norges land, folk og fjord. Men jeg synes det er forbausende morsomt da.
Ja, det faktisk det. Ja. Og så det direkte intervju og sånn. De har ikke vært noe veldig planlagt. Nei, det ikke. Ja, alt at vi har satt opp noen, også, ja. men innholdet har ikke vært veldig planlagt. Molle fikk jo ikke snakke, han fikk... Molle var veldig flink, men han har hørt mange intervjuer også. Det vil jeg tro. Ja, men Molle er flink, Molle er flink. Han vet hva han driver med. Men så er det litt om det har blitt nevnt at vi er på en kampanje. Ja. Husker du hva predikanten heter? Norton var et navn. Paul og Joe, eller Joanne, ja. Norton. Ja, ja. Fra England, de er pastor i en menighet i London. Ja, og driver med det de kaller for befrielsestjeneste. Ja. Altså det er vel helbredelser, folk som er plaget med psykiske plager kan bli fri. Og indre sår. Ja. Og også åndskrefter. Ja. Så det er jo det vi har som kristne. Vi tror at det er ikke bare kjemikalier i kroppen vår. Nei, men, det er riktig. Men at livet av og til kan bestå av ting som er utenfor oss selv. Det der er ganske interessant. Hvis du treffer folk i Norge som da tenker fag, psykologi, somatri, altså sykepleie og sånne ting, så er det veldig fort gjort å tenke, som du sier, kjemiske, medisinske løsninger og så videre. Men kommer du til Afrika, så vet de om en annen virkelighet. Ja, så tenker jeg at i Europa finnes det ikke, men det er jo ikke sant. Det er ikke sånn. Så nå finnes det ikke bak en hver busk. Nei, det skal ikke være. Da blir det slitsomt. Ja, det blir slitsomt. Ja, ja. Men de finnes. Mm. Og Bibelen er jo egentlig ganske klar at vi kjemper ikke mot mennesker. Men det finnes en, åndelig virkelighet som også inneholder ting som er på en måte som binder folk og kan plage folk eller gi sår. Eller, ja. Mm. Og det er jo, ser du på, kan du si på det hele globale planen også, at den fungerer på den måten at når vi skal ut og fortelle om Jesus, hvorfor tar ikke folk imot Jesus med en gang? All fornuft sier at dette er det gode livet, dette er egentlig det mest... Ja. Men så ser ikke folk det. Og da forteller Bibelen om en åndelig kamp, og altså på et verdensplan, altså. Ja. Og det er faktisk noe i den klisjeen som vi kristne blir tullet med. Ja. Når det heter å se lyset. Ja. For det er faktisk troens... Man erfarer det. Oi, dette skjønte jeg ikke før. Ja. Og det er veldig rart det, for det kommer når man genuint opplever Jesus, så er det nesten som, oi, øynene, nå ser jeg ikke at man ser ting. Nei, men du ser innsida. Det klart på innsida, ja. Du blir klar over det, og du blir så klar over det, at du er ikke i tvil. Ja, ja. Og det er ganske interessant, jeg var på besøk her om dagen, og så skulle vi lage en reportasje om en som heter Knut Renslemo. Han var også på kristent hjem, men skled helt borti fra det. Men som han sa, jeg hadde alltid en lengsel etter Gud inni meg, men jeg tenkte ikke så mye på det. Han levde livet sitt, han hadde forskjellige sånne... han drev som kokk, og hadde restauranter, og det ene med det andre. Og plutselig da så finner han helt tilfellig på badegolvet et lite bibelord, som ligger på gulvet hans. Så står hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Tittet han på det, og plutselig... Dette her må bli virkelig for meg. Dette her, altså han hadde egentlig. Så han gikk faktisk og ropte på Gud i tre. Det høres jo veldig rart ut, men han gjorde det. Og til slutt så bare visste han, Gud er her hos meg. Jesus er her hos meg. Og jeg har hørt om andre også som kan fortelle den der, og lyset går opp, den aha-opplevelsen som Bibelen egentlig kaller for åpenbaring. Avdekkes, noe som avdekkes. Jeg nevnte for deg her om dagen, det er ikke noe planer å si, men jeg er av en bekjent av meg, eller en god venn av meg. Han ble en god venn det siste året. Så han hadde litt kontakt med François Mitterrand på 80-tallet. Ser du det? Ja, han presidenten i Frankrike? Ja, i Frankrike. Og han var jo en kjent artist. Ja, riktig. Ja. Men på slutten av sitt liv så skjedde det noe blant hans stab, noen helbredelser og sånt som var så tydelig. Hvis jeg må få det riktig. Ja, vi har prøvd. Tar du slitt, så kan jeg... Ja. Statiske treningen er ikke god. Nei, altså, men det er ikke så lett, sånn. Vi skal få takke og stativ til denne. Men, kort sagt, han hadde forlatt troen av aktive. Ja. Men han kom med, en gang som hadde fått det nøyaktig sånn, det ikke går på lufta med noe som ikke stemmer. Men essensen... Så du tar forbehold nå? Jeg tar et litt mer generell beskrivelse, men det er sant det jeg sier. Men han kom til tro på slutten av sitt liv gjennom noen sånn litt forskjellige ganger. Og til slutt, i hans begravelse, for han døde hvis det er kreft, tror jeg det var. Og så sa biskopen av Paris at François, etter hans eget ønske, François Mitterrands ønske, så ville han bare
minne Frankrike og de som var der, og det var jo alle verdens ledere, altså, mm. fra nesten til og med Castro, altså, hele spektret. At fra Johannes 14, vers 6, der står det, Jesus er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til faderen uten meg. Da er du rimelig tydelig. Veldig tydelig, og det skapte bølger i Frankrike, ja, ja. Og i Le Monde og i de store aviserne i Frankrike, så diskuterte de lenge, hva har skjedd med vår president, som har skrevet som ateist, er tydelig som ateist, men han møtte Gud, og sånn er det. Gud kan røre og banke på hjertet, og si, hvis du åpner opp hjertet, så gjør han noe. Mm. Jeg tror rett og slett det må erfares på en måte. Ja, og, liksom, og det kalles å se lyset. Det er også litt sånn, hva skal jeg si for noe? Det er jo en klisjé. Man kan tulle med det da. Det er lett å karakterere. Ja, og det vil vel bli gjort også. Og noen ganger så sier vi at vi ser lyset uten at vi egentlig... Altså, ja, som du sier, vi bare tøyser. Men den som opplever det i livet sitt, ja. For dem er det virkelig, og det er nødvendig og utrolig viktig. Når man blir forelsket i noen, ja. Så vet man det. Ja, gjør det. Da har man sett lyset for den damen, tenker jeg da. Ja, det er litt tynn sammenheng. Ja, men litt av det samme likevel. Ja. De andre rundt kan ikke skjønne noe som foregår på innsida. Nei. Men det som har skjedd der, det har skjedd der. Så man vet det bare. Så det er bare sånn. Sånn er det. Så vil selvfølgelig, det at vi har sett lyset også bli satt på prøve, altså, mener vi det vi driver med, eller er dette bare noe vi liksom... En forbigående greie, for noen så er det nok det. Men du ser at de fleste av oss blir satt på prøve. Tror du på dette her? Er du seriøs? For det er ganske naturlig at det kommer etter. Ja, det er det. Mm. Denne helgen, vi skal spille litt sammen. Ja, det skal vi. Og det gleder jeg meg til. Vi blir litt slitne i fingrene her. Ja, det gjør det. Klarer du å holde meg? Ja, så bra. Så. Du, ja. Vi skal spille. Du skal spille gitar. Jeg spiller elgitar denne gangen her. Og så er det Helge som blir med å spille bass. Og så er det Hans Jakob på piano. Og så er det vi som skal prøve å komme de sammen. Men jeg gleder meg til møtene. Jeg tror det blir fint. Ja, det blir fint. Jeg tror det blir fint. Pris er til Gud. Og så god forkynnelse. Jeg har stor forventning til det, faktisk. Ja. Men nå er det vel på tide med litt musikk her også, kanskje? Du, det er det. Vi har pratet lenge nok. Ja, om det er lenge nok vet jeg ikke, men vi har pratet. Da setter vi over til musikk. Ja. Det var Cassidy med Let Go and Let God. En nydelig tekst, Terje. Mm. Du svarer litt sånn i bakgrunnen her, for du filmer meg akkurat nå. Ja. Men det var en nydelig tekst. Det står den med Majorcas Easy and My Burden Light. Oh, ja. And You Are My Delight. Og det er faktisk en sånn kjerne i kristen tro. Mm. Jeg kommenterer alltid det hva som er ambisjoner, men det er fantastisk. Det er et åk, men det er lett. Ja. Det er en byrde, men den finner ikke mer, men det er jo på en måte det å komme under Jesu herredømme. Mm. Det er friheten, faktisk. Det er der man finner frihet. Jeg kan ta et litt annet enkelt bilde. Bare for å starte. Tenk deg liksom, hvis ingen spør etter deg, ja, men fæl følelse, synes jeg da. Så det å kunne komme inn i en sammenheng og jobbe for noe som er mye større enn seg selv, ikke mindre enn Gud, den allmektige, det er ikke gærent. Det er ikke gærent. Og nå har vi gått og rundt litt her på hotellet, Hallingskave, og så når vi kommer til en som vi snakket med i sted, vil ha en oppdatering av. Sten, ja. Vi er i resepsjonsområdet. Ja, det er her mye skjer da. Ja. Hit ringer folk for å boke rom. Her kommer folk, du ser jeg står med bunka her nå. Det er gavebrev. Oh, wow. Som de har fått fra Visjon Norge. Det er av våre partner og seere som har støttet Visjon Norge, så får de gavebrev. Og da får de en gratis weekend på Hallingskaveet. Så fint for to personer. Du, vet du hva? Da kan jeg jo bevitne og si at det er verdt å få den helgen der. Virkelig, virkelig. Og her har jeg flere, og jeg er så glad for det, og det er en fryd hver gang folk kommer og sier at jeg har gavebrev. Og så er det jo brødre, det er jo partnere, det er noen som står sammen, både i økonomi, og i bønn, og i hjerte. Ja, det er jo et uttrykk for hjerte, det at man støtter med penger og med bønner. Ja. Det er fantastisk, altså, synes jeg. Ja da, og etter vi pratet sammen i stad, så har det ringt flere telefoner. Den siste som ringte var fra Tromsø, han satt og sov på sendingen. Og han hadde hatt sykdom i 31 år, så han måtte skrive en bønnelapp for han, altså han skal be for en. Så folk følger oss overalt, og det er fantastisk. Og
enda bedre. Jesus følger oss overalt. Ja, ja. Nå blir vi litt sånn studio direkte her. Ja, det blir det. Men det gjør ikke noe. Nei, men jeg vil si det også. Jeg tenker på det. Alle dem som er syke, som er langt borte, som ikke har lett for å komme seg på noen møte, vi er der for dem. Mm. Og vi bærer dem faktisk inn for Jesus. Sånn som de fire gutta som bærte han og firet ned gjennom taket. Sånn er vi for mange mennesker. Vi bærer folk inn til Jesus, og det er noe som rører mitt hjerte. Fantastisk, fantastisk. Hvor lenge skal du stå her nå? Blir det hele dagen fremover, eller er det fremover dagen? Ja, det kommer en god del folk i dag. Og vi venter jo også på pastorparet fra Harvard Church i London. Så det blir spennende når de kommer da. De kommer cirka klokka 3, tror jeg det. Ja, ja, cirka da. Så et par timer til. Ja. Det blir godt. Har du truffet dem før? Nei, jeg har vært på møte med dem. Nå har jeg vært hos Vision Norge tidligere. Ja. Så det er fantastisk. Men tilbake til hvor lenge det skulle stå her. Resepsjonen er jo oppe fra tidlig om morgenen til... Vi stenger vel klokka 11-12 om kvelden der. Jeg kan tenke meg noe sånt. I går så kom den siste gjesten klokka 12. Og du er den som tar imot ofte? Eller er det andre? Når jeg er her så holder jeg meg her i resepsjonen. Jeg gjør det. Det kalles fulltidsjobb, og mer enn som så. Nei, men det er noe med en hjertesak, og det er en tjeneste for Gud. Jeg ser ikke på det som du gjør. Nei, jeg gjør ikke det. Vet du hva? Dette var fint å høre. Da skal vi få noen ny musikk, og så får vi litt spent på hva neste gjest blir. Vi får se. Jeg tror vi skal nærme oss noen god lukt i hvert fall. Ja, det stemmer. Ja, vi har en annen som hva det blir. Det kan være noen som har litt greie på mat. Det er fint. Ja, det er ordentlig. Det setter vi pris på et sånt sted som dette her. Og ikke bare åndelig mat, eller? Nei, for hvis det bare er åndelig mat, da blir det litt vanskelig. Vi setter pris på det. Men da må vi liksom, det er greit at noen steller med oss litt, da. Så. Det er veldig fint. Mm. Men er det noen musikk i mellomtida? Du, jeg tror ikke vi skal løpe med kamera, da kjenner vi anpusten kommer veldig fint. Så vi tar heller litt musikk, og så ses vi etterpå. Ja, da har vi satt opp på, skal vi si, spisesalen. For det er jo, altså, det å reise på fjellet, og det å reise på tur, jeg må innrømme at jeg tenker på mat innimellom. Det er innimellom jeg ikke tenker på mat. Det var nok riktigere sagt. Rettelse, det er innimellom vi ikke tenker på mat. Men og den som er kanskje en av årsakene til at vi tenker for alt for mye på mat når vi er her, det er Ester. Det er Ester. Hva er det du tenker på når du skal tenke på mat? Nei, jeg tenker på at det skal smake godt, at det skal egentlig være enkelt, for du skal lage til ganske mange, men det skal se godt ut også. Og så skal du alltid tenke at har jeg lyst til å spise dette selv? For da vil de andre også. Ja, det er en måte å tenke på. Hvem er du? Ja, det kan du lure på. Jeg er Ester. Jeg er egentlig opprinnelig en hjelpepleier, men er også en elvebarnsmamma. Og så er jeg en husmor. Ja. Så jeg liker veldig godt å lage mat. Og jeg har vært vant med å lage til mange siden i stor familie. Og vi har vært her et år på Hallingsgrave. Vi ble spurt om å komme hit og hjelpe til. Og det har vært en kjempeglede. Og en stor velsignelse, og vi synes det er utrolig gøy. Hvor mange er det plass til denne spisesalen her? Nå hadde vi faktisk et bryllup her i sommer. Det skulle komme ca. 70 gjester, men det kom litt mindre på grunn av ferie. Men det går bra 70 stykker, altså. Ja, det er bra. Også et par til. Ja. Mm. Smakt maten i går, det var nydelig. Ja. Det må ha vært noe chicken and curry eller noe sånt. Ja, det var noe sånn kyllinggryte-greier. Kyllinggryte virker litt sånn indisk, og jeg liker det for veldig godt da. Og så hadde vi noen nydelige baguetter med hvitløksmør. Ja. Hvitløksmør. Det var veldig godt. Mm. Men jeg tenker på når du skal lage mat til så mange, for du kan ikke vite hvor sultne folk er. For folk, det er alltid fra småspiste til enorm grådighet. Og så holdt på å si, hvordan kjenner du liksom sant der? Nei, altså jeg har alltid en regel at jeg skal alltid lage litt ekstra. Fordi at jeg
Jeg er jo vant til å lage til mange, og så har jeg også hatt en mann som har spist veldig mye mat. Så jeg er alltid... Ja, men han er jo ikke sjuk. Nei, etter han ble sjuk, så gikk han ned 45 kilo. Så, men før den tid så spiste han sikkert 3 ganger mer enn til middag i alle fall. Ja. Men man, og så har jeg jobbet på sykehjem over 25 år, så jeg har hatt veldig mye med pasientgrupper og laget mye mat til de også. Så man finner en sånn liten feeling på hva folk... Vi har hatt litt forskjellig her altså. Vi har hatt sånne veldig store spiser der, og så har vi hatt makken, så var jeg veldig fornøyd med et måltid liksom. Ja. Men alltid rikelig, det er mitt motto. Ja. Skal alltid være nok, helst over. Men du er... Dere er bestyrerparet, stemmer det? Eller hva kaller dere? Ja, vi kaller oss vel litt mer som vertsfolk. Vertsfolk? Ja, ja. Det synes jeg er litt fint navn. Ja. For vi verter opp og gir service, og ja, vi hjelper å være i møtekommet. Da har dere et tjenersinn. Ja, jeg har alltid hatt litt sånn. Du vet, når jeg jobber som hjelpepleier, så har du en type omsorg også. Og når vi har mange barn og stor familie, så har du også en omsorg. Man må gjøre det. Ja, så det er veldig, og så er jeg ganske tålmodig egentlig av meg. Men hva er det dagen går ut på? Fra morgenen til kveld? Ja, det er klart. Kvelden, middag nærmer seg ettermiddagen, da er det å lage mat. Ja da, men det begynner jo på morgenen med frokost, og det skal være god frokost. Det er kjempeviktig å få gjester som kommer hit, forbi passerende eller folk som bare stopper opp for å faktisk spise frokost. Det var en hyttegjeng her, en guttegjeng på over 60. Alle var over 60. 60, pensjonister. Og de bare spurte, kan vi få komme og spise frokost her lørdag? De er 17 stykker, så er på guttetur. Wow. Og vi varte opp med egg og bacon og masse godt. Og de var så fornøyde at de sa, du, vi pleier ikke å komme dagen etter, men kan vi komme i morgen også? Og da sa vi hjertelig velkommen. Så det var... Altså, mannfolk har god mat, det er også lettvint. Ja, så fikk vi vite etterpå. At 3 av disse eldre, de hadde vært kokker på det fineste hotellet i Bergen. Og det var greit. Og greit, vi ikke vite på forhånd, var greit. Nei, men de sa de var så rart for meg. Så fint. Ja, så det var jo litt greit. Det er gøy. Du blir litt sånn nervøs når det kokker, så skal ta imot. For jeg er ingen kokk, men... Ja, men så legger jeg faktisk... Jeg legger sjela mi litt i maten. Jeg gjør det. Og det er mange som sier... Dette er kanskje en vanlig mat som vi har spist mange ganger. Det er noe ekstraordinært med akkurat denne maten, men det er noe, jeg vet ikke. Men du vet, når du står og legger litt i det, så tror jeg kanskje folk merker det. Mat og fellesskap, det tror jeg må være hele menneskets historie. Det er jo, altså alt skjer jo med maten, alt avtales med maten, man skal feire med maten, man skal, når man sørger seg med maten, så er det, man må stå opp. Det, mat er jo bare... Det er jo fellesskaps, altså på Bibelens tid. Ja, vi kom på en idé her faktisk. Ja, du spiser ikke med hvem som helst altså. Da tenkte vi å lage til kanskje en side her med litt sofa og sånn, så de så ville kunne ligge litt og spise hvis de har lyst. Ja, yes. Som bibelske greier. Ja, det er bibelske greier. Slapp av samtidig, ha litt lave bord og sånn. Da var det bare blitt full av smuler og... Vi tenkte liksom, hvordan fikk dere egentlig til dette der? Men jeg tror det er mye pute av det. Nei, det var bare sånn idé vi kom med. Men det står jo om kjærlighetsvoldtid i Korinterbrevet i alle fall. Ja. Og at det skal man faktisk holde høyt i hevd, altså man skal ikke ta lett på det. For når man er måltid og det med fellesskap, det er jo, hjertet kommer så veldig til uttrykk i det. Ja, det er helt sant. Og Bibelen er faktisk nesten litt krass på at når det kommer sammen, så må det ikke la noen være sulten, og noen må ta for mye og behandle hverandre dumt og sånt. Nei, det sømmer seg ikke, for Jesus er jo der også. Og det er faktisk litt sterkt, men måltid er viktig. Ja, men vi har merket det med folk som bare stopper opp. Vi har hatt veldig stor rush i sommer. Folk skal bare ha lunsj. Så vi har jo kjørt en egen tavle med lunsjretter. Og de kommer inn og bare, hva skal vi ha? Og de har sagt, det er den beste omeletten de noensinne har spist. Fantastisk. Og det er så godt, og de skjønner ikke hva er det som er i den. Men så velsigner vi litt mat nå, det vet du. Velsigner vi det. Da blir det mye ut av livet. Ja, det er akkurat det. Det står til og med at maten er velsignet ved Guds ord og bønn. Ja. Sier skriften. Eller hellighet står det. Hellighet. Ja, men det går litt for det samme. Ja. Men jeg husker da jeg var ta en liten velsignelse, vet du. Det var liksom noe man... Det synes jeg var flott å møte. Det kom til velsignet, vet du hvorfor det? For da var møtet slutt. Men i voksen alder har jeg skjønt at velsignelsen betyr noe langt, langt, langt mer. Og mye større.
Så velsigne maten. Det var godt at du latt det. Ja. Ja, han ble kommet til modenhet heldigvis. Det er veldig, veldig fint. Og hva er det et annet jeg tenkte på? Men vi har vittnet for veldig mange folk over måltid også, faktisk. For Trond spesielt satt seg ofte ned med folk som spiser hvis de ønsker å dusere og kopp kaffe. Og så får de veldig mange gode samtaler. Og først begynner det litt om vanlige ting, og så plutselig kommer man inn på... Og da er de åpne, og spesielt motorcyklister vi har fått. Utrolig mange ut av dem. De kommer gjengene lørdag og kommer inn og bare, kan vi få mat, og vi er så sultne. Og vi disker på og lager opp, og så får du gode samtaler, og de er så åpne mange. Fantastisk. Det er utrolig artig. Og de er, vet du, og de er veldig hyggelige også. Ja, det er akkurat det de er. Så, også de er så takknemlige, ikke minst. Ja. Og det synes vi er veldig kjekt. Og de er ikke noe ovenfra ned. Nei da, de er så ja, jordnære folk. Så. Hva skal vi ha til middag i dag? Ja, skal vi røpe det da? Nei, altså det blir en veldig god gryte, eller viltgryte med faktisk biffkjøtt. Oi, så jeg har faktisk en oksesteik i ovnen nå. Og så blir det god hjemmelaget potetstapp og god salat. Men for deg som skal være med på dette her og liksom oppleve den, da må du dra nå altså. Det er vel... Da må du komme nå i dag. Men ja. Det blir god mat. Blir det med tyttebær? Det blir med. Åh, da er jeg fornøyd, for tyttebær og kjøtt, det var perfekt for meg. Da synes jeg det er helt nydelig, nydelig, nydelig. Nei, vi hadde biff, nei, sånn oksesteik til bryllup, da. Så da, i sommer til de som feirer her. Så da sprang vi 8 stykker på kjøkkenet og serverte. Så da ble det litt igjen i frysen. Så da tar vi det i en god gritt i dag. Trives ungene her oppe? Ja, du vet, fjell og natur og friluft og masse bolteplass. Så det er veldig bra for barn. Det er utrolig vakkert der oppe. Det er fantastisk. Nydelig sted, altså. Jeg har fått... Du vet, det står mye i Bibelen om Gud og fjell. Ja. Moses møtte Gud på fjellet, og det står det i salmene, jeg løfter mine øyne på fjellet. Ja. Så fjellene, vet du hva, det er fantastisk. Det er noe med symbolet der, ja. Og det står jo at han faktisk kommer fra fjellene i gamle stedet. Ja. Og det har vært mange gjester som har gått på ture, og de kommer ned igjen til en god middag, og de bare, vet du hva, vi er blitt så velsignet på fjellet. Altså, de føler seg så velsignet på fjellet. Det er veldig rart, ja, det er helt fantastisk. Ja. Ja. Så Gud og fjell, det er... Og natur, okay, ja. Match made in heaven. Yes, absolutt. Men nå synes jeg det er på tide med noe musikk, ja. Folk må få litt musikk. Ble du lei? Jeg føler du ble lei av samtalen. Ja, det ble jeg lei. Nå har vi så godt i gang med mat og hygge. Ja, du blir sulten i lunsj nå. Ja, det er lunsj nå. Det var synd at ikke de får bli med på den lunsjen, men de skal få være på med oss. Musikken får vi med oss. Ja, det kan de få med seg alle sammen. Hele Norge kan få med seg. Hele Norge. Da blir det musikk. Da har jeg plassert meg i bussen. Det er, du vet at Visjon Norge har hvertfall 2 produksjonsbusser som vi samler inn penger til, og her sitter jeg sammen med Jan-Åge Bråten. Nå er du prosjektleder. Ja. Hva er jobben din egentlig går ut på da? Oi, det er vel å samle folk, samle crew til å bli med på sånn som Hallingskarpet. Og crew, det er det samme som mannskap, for å bruke et norsk ord. Så er vi på, jeg har kamerafolk, jeg har lydfolk, jeg trenger da... Altså, nå skal jeg ha regi. Ja, for regi, der er du som klipper bildene da. Ja. Så du bestemmer hvilket bilde som skal gå fra møtesalen og ut til folk. Ja. Mm. Hvordan kan du være sikker på at du har tatt riktig bilde? Den som lyser der, det er det bildet der. Ja. Og det går på lufta. Akkurat. Altså, når vi er på lufta da. Ja. Nå er vi ikke på lufta. Så nå er det ikke så farlig sånn sett her. Så nå kan vi klippe, ok, da er vi kamera, men nå har vi jo ikke noen folk her. Nei. Så er det kamera 3, kamera 2, nå er jo ikke den helt stilken, for da har vi på en måte kamerabildet, det har vi normalt sett ikke. Nei, det er vel, det er egentlig en feil, det. men, altså, hva er det du legger vekt på når du skal vi si, klippe det bildet riktig nå, og så kommuniserer du hele tiden med kamerafolkene? Ja, jeg har headset, så jeg har på øret, og så snakker jeg med dem her. Så har de en... Betyr det at du må være følge med hele tiden på møtet? Ja. Du kan ikke slappe av noen ting, da? Da spørs du hva du legger i slappa, da. Ja, men liksom, du kan ikke sette deg ned og finne opp og titte på telefonen din. Nei, jeg må følge med her hva som skjer, ja. Og hvis du snakker om et eller annet, så kan det hende at hvis Jan plutselig har et innslag,
ok, da må jeg gå inn her, og så ok, da tar vi det innslaget der, og så nå ligger ikke dem akkurat der, men dem ligger, skal vi se, dem ligger på V-biksene her. Ja, på tofermaskiner. Ja. Så må jeg bare finne fram det, og så kjører det. Men, og du har oversikt over alle knappene, for det her er, gjelder å trykke på riktig knapp. Ja. Ja, altså her er det 5 kameraknapper, og så har jeg da Uplayen, som er da vi spiller av. Uplay, det er... Eller det du, da VMix, altså... Ja, det er det du spiller av, det, altså... Nei, jeg spiller av innslag. Mm. Ja. Reportasjer, det kan være små bumpere, sånn, ja. Sånn, ja, sånn forskjellige ting, og da, og da må du følge med på når dette skal ut og inn. Ja. Ja, hva er den største utfordringen med å jobbe med dette her? For det... Hva er det du gruer deg til, og hva er det som er moro med det? Eller tenker du på jeg det? Jeg synes det er kjempegøy. Ja, vel, ok. Ja, altså, det er... som har vært litt utfordring nå, er at vi har hatt litt problemer med switchen. Ok. Switchen, og, det er altså det er den som sender signalet herifra til... Ja, altså, både at vi får... det er det her som er mest avhengig av det. I forhold til lyden så går det greit. Ja. Der er vi ikke så, også opptak og, og sånne ting. Ja, og det er i forhold til internett. Ok. Så det betyr at... Så det er internet-switchen, på en måte. Aha. Og, men den må i orden, og det betyr at det må komme noen som kan finne en løsning der. Ja, enten så får vi en ny switch. Ja. Altså, vi er den ene bussen er på vei. Ja. Eller den andre bussen. Ja, det er jo bussen. Dette er lydbussen. Ja. Og så har vi videobussen. Akkurat. Som vi nå får opp, fordi at vi ikke vet om vi får det til. Så det, ja, man kan ikke dere bare stikke ned på butikken og kjøpe en switch, da? Det er ikke akkurat en sånn switch. Det er ikke sånn som de har rundt omkring overalt, og den er spesial tilpasset ja. Denne, med masse innganger og... Ja, jeg skjønner, jeg vet jo egentlig det, men jeg måtte bare spørre. Ja da. Ja, det er 10 mann du skal holde ordning på, da, og det er deg de må høre på. Ja. Det er du som bestemmer. Ja, i hvert fall. Underproduksjonen. Underproduksjonen, ja. Ja, det er Emanuel som styrer mer sånn. Ja, overordnet. Ja. Ja, altså han er jo teknisk operation manager, ja. Så ja. Ja, det... Da skal vi også switche, har vi ikke det? Vi skal switche vi også. Sted. Switche sted, nå skal vi ta en tur ned på stranden da. Det er spennende. Jeg vet ikke om det blir strand i hvert fall, så blir vi vannet. Altså, vi stiller vann, som heter vi. Ja, da høres det mer adektig ut. Grønne enger og stille vann. Ja, ja, det er fint. Ja, ja. Så skal vi sette oss i bilen og kjøre igjen en tur. Og så møtes seerne, det møter vi der nede. Vi ser dem, ja. Takk, Jan-Ange. Han ønsker oss god tur. God tur, og vi ses kanskje i kveld da. Ja, det måtte jo være. Klokka 20, da, hey, vi nødt da å ses. Satser vi på at vi får sendt herfra. Katastrofer som ikke vi gjør det. Så, men vi ses. Vi. Takk skal du ha, Jan-Ange. Ha en god dag. Takk selv. Da blir det musikk. Musikk. Ja, her står vi ved en fjord. Vet du hva denne fjorden heter? Nei, faktisk ikke. Nei, tenk på det. Du har ikke vært der oppe mye. Det er, ja, men det er første gang jeg kom opp i går for første gang. Jeg kjørte her. Over til Bergen, så han har kjørt forbi. Men ja, men du har ikke, så, ja, da fester du deg ikke ved navn på en måte, det gjør ikke jeg heller. Nei, det heter Sunndalsfjorden, og grunnen til at jeg vet det så godt er for at jeg bodde her. Ja, da, ja, men da... Da burde jeg vite det. Da burde du vite det. Men vet du hva ordet fjord betyr? Jeg må si nei. Nei, for jeg fortalte deg det i sted. Ja, så på TV-sky så sier jeg nei. Hva betyr det? Det betyr ferdsel. Ferdsel, ja. Ja, ferdsel. Du vet at i gamle dager, det beste måten å reise på, det enkleste måten å reise på, det var på vannet. Det var på vannet. Ja. Det var den tids motorveier. Det kan du godt si. Handelsrutene. Altså, de sa at fjellet skilte folk, vannet bandt folk. Ja, det er kanskje litt mot det vi tenker nå, da. Ja, for at nå har vi så god ferdsel via veier. Ja. Så vi har fått bygd ut det, og da er det noe helt annet. Det går mye fortere og sånt. Så da er vannet en sinke. Men det er en fin fjord her, Sunden. Ja, ja, ja. Det er Sunndalsfjorden. Sunden, ja. Sunden. Ja, det er veldig rart med det navnet Sunden. Ja, vet du hva det også betyr? Nei, jeg aner nei. Ikke. Men angående fjord, vi kan ta et annet navn, og det er ordet anger. Det ja. Forbinder vi med noe. Angre noe, ja. Ja, vi angrer, men fra gammelt da, så betyr det fjord. Stav, anger. Ja. Ah, fantastisk. Ja, og det var ikke at de angret på staven, men de hadde vært stavfjorden. Men det var så, det var en liten... Vi har hatt et veldig fint program. Ja, jeg synes det. Og vi er litt på avslutning. Vi er det, og vi har snakket med flere som har tatt dette ganske på sparket. Vi har snille. Ja, de har vært, men de har noe på hjertet, vet du, og dermed så deler de, og da fungerer det. Fantastisk, fantastisk. Mm. Nå skal vi høre en sang før vi tar den siste avslutningen, holdt jeg på å si. Ja, i dette programmet, ja. Ja, vi gjør det. Vi setter over til den med en gang, tror jeg. Ja.
Det er ikke så lett å følge med på musikken når vi liksom nede ved Strandafjorden og sånn. Vi blir helt betatt av fjorden. Liksom. Ja, vi gjør det. Så selv musikk som vi så glad i begge to, det kommer litt i bakgrunnen denne gangen. Vi gjør det, ja. Men det finnes jo andre salmer som minner oss om stedet da litt, det ikke det? Jo, og salmer, vet du, det har jo noe med musikk å gjøre. David skrev salmer. Ja. Og vet du hvem som den aller mest kjente? Det vet jeg, for den hadde på min eksamen i hebraisk. Er det sant? Jeg tenker at de ga den, det var som å gi meg... Hva heter det for noe? En dessert på julaften, altså. Det var jo det beste som finnes. Det var jo ingenting vanskelig å oversette den. Nei. Så du kan på hebraisk? Nei, men når jeg fikk han på hebraisk tekst, så så han under ordene. Oi, er det salme 23? Så var det bare å skrive. Så den eksamen var ferdig. Gikk veldig greit, og jeg var ferdig på under en time, så var det alt greit. Ble det godkjent? Ja. Ja, du stod. Men det var jo helt bortkastet å lese et halvt år med hebraisk. Hvis det var salme 23, så skulle du ta eksamen. Så det var veldig fint. Ja. Men salme 23. Ja. Herren er min hyrde. Ja, han lar meg ligge i grønne enger. Ja. Han leder meg til hvilen sånn. Det måtte jo være Sundaren, da. Ja, altså hvis han tenkte på det da, så tror jeg han har tenkt at dette må jo være verdens beste sted. For det var egentlig midt i ørkenen og ødemarka at Gud var som en hyrde. Ja, og der er det bare sand og vann er et stort... Ja, det er rett og slett en... Jeg skal gjøre et hold litt. Ja, vi gjør det. Skal vi prøve, så vi bytter litt på det. Ja, altså, for det er klart, vann er et enormt behov der ute. For det regner ikke sånn som her. Nei. Og dermed så er det, og hvilens vann og grønne enger, det er ingen selvfølge. Det er livet. Uten vann og hvile og gress, så er det ikke mange dager før man er omkommet. Nei, og det... Så kan du si, i Norge så er vi jo utrolig godt vant. Vi har jo vokst opp med det, vi lever med vann støtt og stadig. Om vi får en sommer uten regn, så hadde vi klart det. Det er en stor, det er jo en fin ting. Det er jo en nydelig sommer, spør du meg om den er uten regn. Ja. Tenker jeg sånn for min del. Men vi er ved hvilens vann. Ja. Og jeg må si, dette er enda en reklame for stedet. Det er et nydelig sted. Ja. Du finner mye hvile her. Du finner fred. Du kan gå tur her. Du kan gå i fjellet. Du kan gå med vannet. Du kan fiske. Ja. Det er et fantastisk sted å være. Og så er det i overført betydning et sted du faktisk kan få... sjelig og åndelig ro og konsentrasjon og nyte nærvær. Det høres nesten ut som en klisjé, men faktisk det var vel noe av det vi sa. Du vet da, nå går det på slutten her, vi må telles det ned her, vi må rett og slett si ha det. For denne dagen. Takk for denne dagen her, ja. Så er det ny... Vi ses i kveld. Ja, og ny midt på dagen i morgen. Dagen.